med tur. Her er det jaggu meg mye snø, altså. Det er ikke bare vi mennesker som trenger tak over hodet. De flotte bilene våre trenger også å komme sine i god og varm garasje. Vi kjører i gang nå en kampanje hvor vi gir støpbetongplate til dobbeltgarasje for alle som signerer hus i januar-februar. Gå inn på nettsiden vår for å se nærmere om detaljene.